Så da starter vi med et lite opprop, rett og slett. Stian Lavik er her med Bell Johansen. Ja. Liv Hopland van der Koy. Ja. Tormod Skurtveit. Ja. Maja Riise. Ja. Yngve Vallaker. Ja. Og Øyvind Bratshaug har forfall der møter Anders Inger Solheim. Ja. Det er flott. Da er vi 6 faste medlemmer og 1 varamedlem, og vi er lovlig sett. Er det noen som har merknader til innkalling og saksliste, sak 70? Ja, Liv, vær så god. Jeg har for så vidt ikke merknad til sakslisten, men jeg lurte på om jeg kunne få ta 2 spørsmål til administrasjonen på slutten av møtet. Det må gå fint. Vi bruker jo å ha litt sånn åpen og grei dialog rundt melding og orienteringer, så det må være helt fint. Bare husk å ta ned igjen symbol av hånda hvis du ikke vil ha ordet igjen. Ellers skal du få det, altså. Da kan jeg ikke se at det var noen andre merknader til innkalling og saksliste, så da anser vi det for å være godkjent. Og så går vi videre til sak 71, som er protokoll fra forrige møte. Er det noen som har noe å bemerke der? Jeg har ikke sett. Da anser vi det for å være godkjent. Og så tenker jeg vi tar en pause i saksbehandlingen der og går til orienteringene, for vi har noen her som har fått et klokkeslett de skal få lov å forholde seg til. Så da har vi med oss litt forskjellige på orienteringslister i dag, og først ut er Barste Teito fra Nordland Næringslag. Så da sier vi velkommen til deg, og vær så god. Takk skal du ha, Stian. Jeg skal dele en presentasjon, og så og vi håper det går bra. Vi prøver oss. Da er det fint om du kan kvittere, Stian, at du ser han. Jeg ser han. Og jeg velger å kjøre han i dette moduset, fordi erfaringene tilsier at det går mye bedre enn fullskjermsmodus. Så dere får prøve å virke spent på hva som er neste plansje, selv om dere da vet det. Først så vil jeg gjerne si at Vestlandsscenarioene 2020, som nå har vært lansert både i Bergen og i Førde, har fått veldig stor oppmerksomhet. Blant annet så skal undertegnede direkte videre herifra til intervju med TV2 og fylkesordføreren, og da er fokusen i første møte kraft og arbeidsledighet. Slik at her har vi satt agenda. Og da er det veldig kjekt å kunne uttrykke til dere i utvalget at hadde det ikke vært for dere, så hadde det ikke vært noe Vestlandsscenario under 2020. For dette startet jo med at vi i næringslaget hadde en idé og følte et sterkt behov for en sånn analyse og et sånt arbeid. Og det neste som skjer, det er jo at vi søker dere om midler, og dere er ute og bevilger midler under en del forutsetninger, og vi får av gårde søknad til fylket. Etter å ha tenkt oss om og diskutert litt, så ba vi egentlig fylket om å kjøre dette på egen kjøl, slik at det ikke bare blir en nordlandsanalyse, men en vestlandsanalyse. Og det brukte de et par-tre dager på å tenke seg om på, og så gjorde de det. Sånn at denne analysen er født i Nordland, og dere er sterkt medvirkende til at vi nå setter agenda for næringsstrategi de neste årene. Og det skal dere ha all mulig anerkjennelse for. Jeg må være litt tabloid i dag, fordi at jeg ikke bruker opp tiden deres. Husk at dere kan både lese det som heter Executive Summary på Vestland Fylke sine sider, og dere kan også lese hele den fulle rapporten der, som begge er tilgjengelige da, på sidene til Vestland. Jeg tar bare hovedpunktene. Og det går helt fint hvis noen avbryter meg underveis som vanlig. Da får Stian hjelpe meg å se etter hånd. Det er jo slik
som dere klar over, men som her tallfestet, at Vestland har en betydelig andel av verdiskapningen i Norge. Altså 11% av norsk verdiskapning og 19% av fastlandseksporten. Det er, og 25% av kraften. Det er liksom slik at hvis vi kan si at før i verden var Stange landets rygg med alle de store bondegårdene, så er på mange måter Vestland nå landets rygg, og har vært det siden tidlig, eller midten på 70-tallet. Og det er jo selvfølgelig olje og gass og marin næring i kombinasjon som er det grunnlaget. I scenariene som er utarbeidet, så har EY, altså tidligere Ernst & Young, som har hatt oppdraget, lagt vekt på en del megatrender som er lagt til grunn for analysen. Dette arbeidet har de gjort sammen med Oxford University, som har verdens største database på disse tingene, såkalt AI-database. Og det er jo selvfølgelig klimaendringene, det er overforbruket av ressursene på jorden, det er de demografiske endringene med en aldrende befolkning, det er dekarboniseringen, og der er det litt viktig å stoppe med særlig det som heter EUs Green Deal, som er veldig utslagsgivende på vår eksport. Her er det nok å nevne at EU gjennom sin Green Deal allerede har vedtatt at innen 2030 skal de redusere innkjøpet av norsk gass med 25% og norsk olje med 30%. Og de er foran plan på å realisere det. Det er selvfølgelig globaliseringen. Alt er en konkurranse, og vi deltar i en verdensomspennende konkurranse med å tilrive oss nye virksomheter i det grønne skiftet. Så er det genteknologi, og det er teknologi og automatisering og digitalisering. Alt dette ligger inne i de matematiske modellene som er brukt. Da hopper jeg rett til det som er hovedklua. Når vi er et sånt stort eksportfylke, så er det også eksporten som er grunnlaget for all næringsvirksomhet og velferd i Vestland, og også delvis i Norge. Det er derfor sånn at når vi vet at den næringen vi lever av, og som da tåler 78% skattetrykk, det er vel slik at det er ingen som kan peke på, og heller ingen som tror på, at vi kan fylle gapet med en ny næring som tåler 78% skattetrykk. Sist gang det skjedde var lille julaften 1969, og det er ingen som forventer at noe sånt skal skje i overskuelig fremtid. Det betyr at vi må fylle gapet, som er ganske formidabelt, med fornybar energi, med olje og gass, men da mer og mer klimaneutralt utnyttelse av de ressursene, med verftsindustri, med prosessindustri, marin, biologisk produksjon i sjø og hav, reiseliv. Og vi kan altså ikke eksportere noe vi ikke har, og vi kan ikke eksportere noe markedet ikke vil ha. Og det siste er viktig å merke seg, markedet vil altså ikke ha olje og gass i de mengdene som vi har hatt avsetning for tidligere. Det har de bestemt seg for, og de er godt på vei til å realisere de besluttene. Disse tre scenarioene som EY har lagt frem for Vestland, de setter jo sammen alle næringene. Den gule i midten er et fremskrevet scenario. Det vil si at man har tatt den løypen man er på og den utviklingshastigheten man har, og så har man satt inn at man klarer å realisere en andel av de nye grønne industriene som tilsvarer den andel av utviklingsprosjekter som vi i dag går igjennom. Altså, vi fortsetter slik vi stevner og klarer å konkurrere med det. Det uønskede scenario, dødens dal, det dreier seg om at vi ikke klarer å kapitalisere på
eller om dere vil utvikle til fullskala de pilotene som vi setter i gang, og at vi ikke klarer å skape de forutsetningene som vi må skape for å klare det som heter fremskrevet. Det er grunn til å legge merke til at dersom vi skal klare det gule scenarioet, så kreves det en del djerve beslutninger også der for å klare det. Imidlertid så er det det foretrukkede scenarioet vi alle bør sikte på. Og da kreves det to viktige ting. Det kreves at vi ikke gjør ting i den hastighet og med den djervhet og mot som vi har gjort tidligere. Vi må altså endre måten å tenke på, fordi at beslutningene som skal tas er store, og de må tas veldig raskt. For å understreke hvorfor det er så viktig å nå det foretrukne scenarioet for Vestland, så er det jo slik at dersom vi ikke gjør disse tingene, så glipper det vekstpotensialet vi har i eksportnæringene, og olje og gass tar da med seg maritim og verftsindustrien i fallet. Og vi skal se etterpå på tallene for arbeidsledighet, sysselsettingstall, at dette har dramatiske konsekvenser. Jeg skal dvele litt med denne plansjen her, for den er det viktig at alle får med seg. Her har vi valgt å se på sysselsettingen i Vestland som et produkt av de tre scenariene. Det er jo da slik at dersom vi ser på de tre siste der, altså dagens status er sysselsettingsgrad 67%, som den første søylen der indikerer, med et tall på nesten 650.000 eller 651.000 sysselsatte i Vestland. Hvis vi da ser på det fremskrevne sysselsettingsprosenten, så er den på 64. Altså, hvis vi tar det mellomste scenarioet, så får vi en betydelig stigning i arbeidsledighet og utenforskap. Og 67% til 64% høres kanskje ikke så dramatisk ut. Dette dreier seg om 20 til 30.000 arbeidsledige i Vestland fylke alene. Hvis vi går videre til det foretrukne scenarioet, så får vi altså en sysselsettingsgrad på 68%. Med andre ord, vi beholder dagens sysselsettingsnivå. Det gir også litt beskrivelse av hvor prekær situasjonen egentlig er. For dersom vi skal klare å beholde dagens sysselsettingsbehov, så kreves det altså veldig mange raske og djerve beslutninger. Når det gjelder det uønskede scenarioet, så snakker vi om en sysselsettingsgrad på 64%. Og det betyr altså 40 til 60.000 arbeidsplasser mindre enn det foretrukne scenarioet. For enkelhets skyld, det er 20.000 arbeidsplasser i forskjell mellom hvert trinn. Totalt 40. Og det er en forsiktig kalkulasjon. Hvis vi da legger til den ikke så konservative, så snakker vi om 30.000 mellom hvert nivå. Det er jo da kanskje unødvendig å minne om at en slik sysselsettingsgrad, eller en reduksjon av sysselsettingsgrad som både ligger i det fremskrevne scenarioet og som ligger i det uønskede scenarioet, er så store at de begge kan skape grobunn for store sosiale utfordringer og politisk ustabilitet. Den gode siden av scenarioanalyse, at vi har helt unike konkurransefortrinn i vår region. Og vi skal mot slutten kommentere litt dette med regionanalyse, men vi vil nok i Nordhordland få en enda sterkere beskrivelse av konkurransefortrinnene. Her er det nok å nevne Grindsport Mongstad og de mulighetene som er identifisert der.
Men den konkurransekraften som vi har med vår kompetanse, vår kystlinje, universitetene, arbeidsstyrken vår og den allerede eksisterende eksportkompetansen, gjør at vi har et konkurransefortrinn i Europa som er mer eller mindre unikt. Hvis vi kombinerer dette med en mulighet for lagring av CO2, så er det ingen regioner, klynger, vi klarer å identifisere i Europa med tilsvarende konkurransekraft. Det er det positive i dette bildet. Og når jeg snakker om konkurransekraft her, så er det altså grønn konkurransekraft. En konkurransekraft som markedet vil ha. Det betyr at vi må altså gripe mulighetene i de nye verdikjedene og sikre økt konkurransekraft for våre eksportnæringer. Og da er det jo sånn, med referanse til disse 78% som er grunnlaget for vår velferd, at vi ikke får øye på noen enkeltnæring som er i stand til å fylle disse skoene. Ikke i nærheten. Det betyr at vi må ha suksess i mange næringer samtidig, og de må spille sammen i en symbiose som gjør at de kan være bærekraftige. Det gjelder både for sjømat, det gjelder for skipsfarten, det gjelder for havvind, det gjelder for CO2-lagringen, og det gjelder kanskje ikke minst utviklingen og mulighetene som ligger innen mineraler og lettmetaller, og da spesielt subsea. Når det gjelder utilization, altså bruk av CO2, så ligger det også inne i flere av konseptene, og tilstedeværelsen av hydrogen gjør at utnyttelsen av CO2 kan industrialiseres i stor skala hvis vi gjør tingene riktig. Her er det nok å nevne drivstoff til fly, egentlig sprit, produsert på base av CO2 og hydrogen. Dette har vi alle muligheter til å realisere i Vestland og i vår region, og det er allerede et stort prosjekt på gang sammen med Equinor og Nors på Mongstad, som et haleprosjekt på Greenspot Mongstad. Batterifabrikkene må jo inn for å være energibærere der dette er egnet, og også for å stabilisere nettet slik at vi kan ta piker. Vi må og bør ha et bærekraftig reiseliv. Og energisystemene har vi jo snakket mye om tidligere. Dette er jo en knapp ressurs, men samtidig så er det jo sånn at Norge har en posisjon der vi er helt unik på mulighetene til å produsere grønn kraft. Og igjen, alt er sekulære modeller, ellers vil rett og slett ikke markedet ha det. Og her er det nok å nevne det som heter EUs taksonomi, og for de som ikke har vendt seg til det begrepet og begynt å se på det, så er det forenklet sagt en godkjenningsliste. En liste over hva som faktisk er grønt og hva som faktisk ikke er det. Og hensikten med denne taksonomien som er på kraftig fremmarsj i EU, er jo nettopp å sørge for at kapitalen og innsatsen gjøres der den er bærekraftig. Og investorene har allerede konsentrert seg om dette, og kapitalen går den veien som taksonomien styrer den. Så til barrierene, den ubehagelige delen av diskusjonen. Det er jo som dere vet, krise på kraft. Denne kraftkrisen gjelder for så vidt for kongeriket Norge på veldig lang sikt. På kort sikt så er den helt akutt i Vestland, og det gjelder også Sunnhordland, så snart vi får dokumentert det. Den vil også på litt sikt være akutt i Rogaland. Og her er det jo da slik at det vi i første rekke trenger, det er en annen måte å prioritere tilgjengelig kraft på. På kort sikt så må vi ha veldig mye hurtigere prosjektutvikling og prosjektfullføring fra Statnett og BKK i Mongstad-Kolsnes-avsnittet, for å kunne utnytte CCS-mulighetene og industrimulighetene der. Og på noe lengre sikt så må vi rett og slett ha mer strøm inn i området enn det som ligger i dagens planer. Og vi må, kanskje det aller viktigste er å begynne å prioritere på en annen måte enn det som vi historisk har gjort. Den historiske prioriteringen av tilgang på kraft,
i stor grad, eller i all grad basert på hvem som meldte behovet først, uten at, om dere vil, samfunnsnytte og verdiskaping er lagt til grunn for hvem som blir prioritert. Det skyldes antagelig at vi har hatt nok kraft. Det er ikke lenger tilfellet, og da må vi bruke en annen prioritering enn hvem som melder behovet først. Og analysen peker på at dette bør være verdiskapning per kilowattime. Det er også slik at vi har utfordringer med å samarbeide på tvers av eksisterende verdikjeder og geografi. For eksempel så er det sånn at vi i Nordland samarbeider lite med systemindustrien i Odda, selv om vi leverer til de samme kundene. Det er for stort gap mellom forskning, utdanning og næringsliv. Det gjør også at vi ikke klarer å kommersialisere alle de pilotene som virkemiddelapparatet vårt står for. Hvis vi ikke er raske, så risikerer vi å tape mye av den kompetansen og infrastrukturen som er opparbeidet gjennom olje- og gassæren. Og vi har heller ikke tilpasset våre nasjonale virkemidler til EU. Det er slik at de mengden midler som går inn mot det grønne skiftet, kan bruke hydrogen som eksempel. Altså EU-midlene som kommer Danmark og Belgia og Nederland sine prosjekter til gode, er 10-gangen og 20-gangen de summene som vi snakker om i det norske virkemiddelapparatet. Vi har sagt på en annen måte, vi skyter litt med hagle, mens i EU så har man prioritert beinhardt hvem som skal få virkemidler. Jeg snakket om manglende evne til å kommersialisere. Vi har tatt oss råd til en mengde piloter og en mengde prosjekter, uten at vi har en nasjonal strategi eller en vestlandsstrategi på hvilke prosjekter vi ønsker oss og hvilke næringsliv vi faktisk ønsker oss i nær fremtid. Det at vi har det så godt og er såpass langt oppe i behovspyramiden, gjør at hvermannsen ikke føler at dette haster. Vi har ingen reell følelse av at vi risikerer å miste jobben vår varig i løpet av de neste 5-10 årene. Det er også sånn at vi mister en del kompetanse, ikke bare en del, men mye kompetanse, og har problemer med å konkurrere om kompetansen med Østlandet. Oslo er for alle praktiske formål, Stor-Oslo, det eneste området i Norge som i dag har netto innvandring fra andre deler av Norge. Og dette antas også vil fortsette hvis vi ikke kjemper imot. Skal gå inn for landing. Men for å oppsummere det aller viktigste, det er at dette haster. Vinduet for å delta i det grønne skiftet er nå, hvis ikke vil andre regioner, andre land og annen geografi ta vår plass. Og når de forsyningslinjene er etablert, så er det svært vanskelig for oss å komme inn senere. Vi har altså et akutt behov for en del dramatiske beslutninger og for følelsen av at dette haster i Vestland. Det viktigste, nettkapasiteten må prioriteres til hydrogenøkonomi og arbeidsplasser på land. Og om nødvendig, så må man også være villig til å se på realiseringstidspunkt for elektrifisering i Nordsjøen. Både med hensyn til klima og med hensyn til fremtidig verdiskapning. Dette håper vi jo alle sammen at vi slipper å sette disse to opp mot hverandre. Men foreløpig er det ingen som klarer å peke på en annen løsning. Når det gjelder gasskraftverket på Mongstad, så har også EY anbefalt oss å utsette det. Det tror jeg ikke er politisk mulig eller realiserbart. Men det jeg kan kommentere, det er at det er ikke mulig å få øye på noen, hverken i Oslo eller i Vestland eller andre steder, som hadde et godt helhetsbilde når beslutningene om elektrifisering og beslutningene om nedleggelse av gasskraftverket ble tatt. Begge disse beslutningene ble tatt under forutsetning av om at vi hadde nok kraft. Det er ikke tilfellet. Vi trenger på det korte tidsbildet en rask akselerasjon av de prosjektene som er
planlagt i Vestland for å realisere det umiddelbare behovet for Kollsnes og Mongstad-snittet. Dette er fullt mulig. Det er ingen formelle hindringer, konsesjoner eller monstermaster eller noe inn i det. Det dreier seg rett og slett om å sette opp tempoet til et helt annet enn det Statnett har vært vant til å gjennomføre sine prosjekter med. Vi jobber jo intenst med det, og jeg tror kanskje også vi kan få det til. Så er det dette med felles veikart og felles strategi, og det er jo dette et arbeid. Altså, vi må bestemme oss i Vestland for hvordan vi ønsker at næringslivet vårt skal se ut om 5 til 10 år. Ellers blir det umulig å ta disse valgene hvis vi ikke vet hvor vi skal. I dag finnes det strategier for hver enkelt næring, for eksempel hydrogen, men det finnes ingen samlet strategi for næringslivet. Så må vi tilpasse oss EU. Det blir jo mer en statlig oppgave, og vi må påvirke den. Og så er det å spre dette budskapet til flest mulig, slik at vi også får hvermannsen, utdanningsinstitusjonene og småbedriftene med i denne dugnaden. Som jeg sa, jeg skal rett videre her til et intervju med TV 2 som skal gjøres med meg og Jon Askeland og muligens noen ordførere i tillegg. Den første saken de tar tak i, det er dette med arbeidsledigheten eller sysselsettingstallene som et produkt av hva vi nå gjør med det grønne skiftet. De kommer til å kjøre en innslagsserie slik de planlegger, uten at jeg har klart for meg i hvilket program og hvordan dette kommer frem, men de gjør de første opptakene i dag. En liten sving innom Greenspot Mongstad. Det er sånn at, som jeg har nevnt for dere tidligere, at vi jobber med finansiering for videre drift av Greenspot Mongstad. Det er sånn at Agenda Vestlandet, som er Sparebanken sitt fond, har gitt svært positive signaler om finansiering av Greenspot Mongstad og disse 3 millionene som der er omsøkt. Formell beslutning er 1. desember, men der har vi all grunn til å håpe på et positivt svar. Hvorvidt vi skal kjøre regionanalysen videre ned i detalj på Nordhordland, som dere i utgangspunktet har bevilget penger til, det tror vi, men vi har enda litt arbeid igjen før vi er i stand til å anbefale anskaffelsen av den, og det jobbes intenst med det, så den avklaringen kommer i løpet av neste uke. Da har jeg holdt på med enetale lenge, så da foreslår jeg at jeg gir meg med det. Takk skal du ha, Basta. Veldig, veldig interessant og viktig. Før du går, har du kanskje anledning til å svare på noen spørsmål, hvis det er noen som har innspill og spørsmål. Ja, vær så god, Liv. Jeg må jo innrømme meg at jeg er på veldig tynn is, at min kunnskap er ikke så høy om disse temaene. Men på sist møte så snakket vi jo om elektrifisering av Nordsjøen, at dette på mange måter var meningsløst på grunn av at om at den øker faklinger og sånne vinninger gikk opp i spinninger. Og så er det en annen ting som jeg er blitt gjort oppmerksom på angående hydrogen. At den mister veldig mye effekt på lagring og transport. Så du kan få et svinn på opp til 60% av kraften. Så at her er det en viktig ting at produksjonen ligger nært de som kan utnytte den. Jeg vet ikke om du har noen synspunkt på det. For å ta det første først. Når det gjelder altså, den påstanden om at elektrifisering av Nordsjøen er meningsløs, det er jeg ikke enig i. Fordi dette er litt komplisert. Hvis vi snakker om dette med ren sånn energitilnærming, så er det jo mange som delvis riktig hevder at den gassen som vi da ikke brenner i gass,
turbinene offshore, den selger vi til Tyskland i stedet for, og så betaler de avgift. Det er for så vidt riktig, men man må huske at dette er også et politisk aspekt. Altså det er slik at hvis vi skal være med i en stor global avtale, så må vi også finne oss i det prinsippet som er at det er den som bruker energien som skal betale CO2-avgiften. Sånn at selv om jeg ikke er populær hos alle i næringslivet for å si at dette har en viss mening, så må vi altså løfte oss også ut over det rent kjemiske og termodynamiske vurderingen av det når vi skal vurdere det. Men når det er sagt, så er jo dette da, har dette da et innslag av, eller et stort innslag av politikk. Og det er i alle fall sånn at vi ikke på noe som helst vis bør prioritere strøm offshore hvis den hindrer realiseringen av grønne prosjekter på land. Fordi den er varig. Den skaper nye forsyningslinjer. Den er varig bra for miljøet, og den er vi helt avhengig av for å beholde velferdsnivået vårt. Og dersom vi skal være et foregangsland på miljøet, så kreves det at vi har en rolle å spille og et sted i samfunnet, og det betyr også at vi klarer å beholde økonomien vår noenlunde. Sånn at det er selvfølgelig ikke noe enkelt svar på det med elektrifisering. Men mitt hovedbudskap er det samme som med. Vi må prioritere kraften annerledes enn det vi gjør i dag. Og så får vi håpe at det betyr at vi også kan elektrifisere Nordsjøen, men vi må tenke oss om, og vi må ha et godt helhetsbilde når vi realiserer dette, slik at vi ikke snubler i egne ben. Så til hydrogen og tap. Det er sånn at den mest effektive energitransporten mellom A og B er strøm. Der er det minst tap. Men det er likevel slik at forsyningslinjene på hydrogen vil være helt annerledes om noen år enn de er i dag. Sånn at ja, det er tap på hydrogen, men det er mye mer tap på andre ting. Det er for eksempel sånn at bensin i din bil har en virkningsgrad på noen og 20% i en automotor, mens hydrogen har mye mer enn det. Sånn at dette må i så tilfelle settes inn i en kontekst, og den typen argumenter er litt isolerte. De må settes inn i en større sammenheng hvis de skal være gyldige. Du har et poeng, men sammenlignet med alternativene, så er ikke hydrogen dårlig. Andre spørsmål, innspill? Da sier vi tusen takk for en god orientering, og vi gleder oss til å også få ta på den regionale delen av dette kunnskapsgrunnlaget, og lykke til med den viktige frambæringen av dette budskapet i TV 2 og media også. Det er i hvert fall ingen tvil om at dette må vi ha på dagsorden fremover. Ja, og husk, som jeg begynte, dette har dere et stort eierskap til at er på dagsorden nå. Og det at vi klarer å mobilisere nasjonale medier er bra for oss, det er bra for Nordland, det er bra for Norge, og det er bra for barn og barnebarn og for klima. Så dette har vi lov å være litt stolt av. Veldig bra. Takk skal du ha. Da skal vi videre til neste orientering. Og da er det Tone Hartvedt fra Invest in Bergen som står på plakaten. Du har vel vært med oss nå og fått med deg den første orienteringen også, men det er veldig kjekt å se at du også er her i dag. Vær så god. Ja, takk for det. Og jeg må jo si det var en veldig bra lissepassning til oss, for det at vi for det første jobber vi veldig godt sammen med Baste Tveite og Nordhordland Næringslag, og det skal vi se på i presentasjonen. Så vi har veldig godt utbytte av å være så tett på det. Nå skal vi se om ikke min presentasjon kom opp her nå. Hvorfor gjorde den ikke det da? Ja, det var jo veldig rart, for
Dere ser ingenting, det er noe av dette her. Ikke kommet opp noe under, nei. Jeg skjønner ikke det da, skal vi se en gang til. Er det noen tilganger som må settes her? Nei, jeg har, vi har jo til og med øvd. Vi har jo til og med øvd, June og jeg, på dette i dag. Så jeg skjønner jo ikke hvorfor ikke dette har kommet. Vindu, felles budskap, Sunderland. Jeg får prøve enda en gang å se. Dette pleier jo å gå veldig bra. La oss da få datamaskinen prøve det da. Dette var veldig dårlig bruk av min av tiden deres, dessverre. Skal jeg prøve å innføre deg, Tone? Ja, hvis ikke vi ser denne nå, så må du gjøre det. Ja. Kanskje den kommer nå. Derfor ser jeg nå om det kommer nå. Så er dere bare meg. Hva? Ingenting for deg. Ja. Du, da prøver du, June, og så skal jeg se hva jeg får til her. Det var veldig leit, men jeg prøver meg og en gang til. Da bytter vi. Ja, se her. Nei, nå kommer det. June sin. Ja. Jeg bare se om du ser. Det er min nå. Ja, det gjør vi. Klarer jeg nå? Da går du i gang, June. Da bytter vi om på rekkefølgen, så da sier vi kanskje god til June Kristiansen fra Etablerersenteret i stedet for. Så kan du kanskje vurdere å sende presentasjoner noe sånt over til Arthur eller noen andre som kan vise den hvis det er problemer fra din maskin. Ja, ja, ja. Vær så god. Det kan jeg gjøre. Jeg har vært i mamma-permisjon, så jeg har ikke vært med på sånne digitale møter enda. Men er det best å ha den i det formatet jeg har den i nå? Du kan prøve å starte og se. Prøv å starte og se hva som skjer. Det gikk helt fint. Det går fint. Ja. Hei, og tusen takk for invitasjonen til å komme og fortelle om oss i dag. Mitt navn er June Kristiansen. Jeg jobber som prosjektleder og forretningsutvikler på Etablerersenteret. Og vårt mål er å skape flere og bedre bedriftsetableringer i Nord-Vestland. Vi satser bredt, bransjenøytral, så alle er velkommen hos oss. For å hjelpe gründere opp og frem, så tilbyr vi kurs, veiledning og nettverkstreff. Jeg tenkte jeg skulle begynne å snakke litt om kursene vi tilbyr. Vi tilbyr kurs både på norsk og på engelsk. På norsk så har vi hovedsakelig kurspakken ABC etablering, som består av 3 kurs til 1300 kroner for å være med på alle 3. Den begynner med 1-2-3 etablering, som går over 3 timer og handler om alt det formelle som er på plass når du skal starte egen bedrift. For eksempel valg av selskapsform, hvilke personlige rettigheter du har, hvor du registrerer selskapet, og så videre. Det har vi både fysisk, og nå i disse koronatidene så har vi også utviklet et nettbasert selvstudie. Det vil si at man kan ta det hjemmefra over egen PC. Neste kurset, det er et etablererkurs, går over 2 dager. Et fysisk kurs hvor vi går gjennom alle punktene i forretningsplanen. Og så avslutter vi med et etablererkurs over 1 dag, hvor deltakerne får prøve seg i økonomi. Det er et økonomispill hvor deltakerne blir satt i grupper som fungerer som et styre i en bedrift. Så de følger fra år 0 til år 4. Så gjør de økonomiske valg. Så ser de hvordan pengeflyten går i bedriften. Hvordan valg man tar påvirker pengeflyten. Så lærer de å sette opp resultatregnskap,
og balanse og regne ut nøkkeltall og hva nøkkeltallet betyr. På engelsk så tilbyr vi 1-2-3 Startup, som engelskkurset av 1-2-3 etablering. Det har vi også både i fysisk kurs og i nettbasert selvstudie. I tillegg så er vi så heldige å ha Business Factory, som er et spesielt tilrettelagt kompetanseprogram for flerkulturelle gründere. Det er støttet av IMDi, Integrering og mangfoldsdirektoratet. Det består av 6 heldagers kurs, veiledning, digitalt plattform, nettverkstreff og alumnisamlinger. Det pleier å være 20 deltakere med, men i år så var det litt vanskelig å rekruttere på grunn av korona, men det var 15 deltakere med 11 forskjellige nasjonaliteter, utrolig fin og spennende gruppe. I alumni-nettverket så er det nesten 100 deltakere med nå, og 40 nasjonaliteter. Så det er en veldig fin og mangfoldig gruppe som driver med mye forskjellig. Etter at deltakerne har vært med oss på et kurs, så tilbyr vi gratis veiledning, enten på kontoret hos oss eller nå, spesielt i disse tider, digitalt, enten over telefon eller her i team. Og da snakker vi om det gründeren ønsker å snakke om, for eksempel markedsundersøkelse eller økonomi, produktutvikling og så videre. Vi pleier å si at vi tilbyr opp til 10 timer, men vi er ikke så streng på det. Altså, hvis vi trenger mer, så tilbyr vi mer, men vi krever at det er fremdrift mellom hvert møte. Nettverkstreff holder vi på både norsk og på engelsk. Det er gratis å delta, og vi skifter tema for hver gang. Alle er hjertelig velkommen, så hvis noen av dere har lyst til å være med oss på nettverkstreff, så må dere bare bli med på det. Vi er jo veldig stolt av de vi hjelper, og for å hjelpe de opp og frem, så har vi utviklet noe som heter Månedsbedrift, hvor frilansjournalist Irene Mjelde drar ut og skriver og tar bilder av gründerne. Så laster vi opp artikkel på vår hjemmeside og distribuerer den gjennom nyhetssiden og Facebook-siden vår. Så her kan dere se litt av det mangfoldet som vi hjelper. Her er det en som skriver dikt, en som produserer mat for Norgesgruppen, en som har tatt med kaffe fra hjemlandet sitt, Colombia. Her er et bilde av hjemmesiden vår. Jeg ville bare vise den og komme med en oppmuntring til å melde seg på nyhetsbrevet vår. Den kan dere finne nederst på hjemmesiden vår, etablerersenteret.no. Og så vil jeg også oppfordre dere til å følge oss på Facebook. Der heter vi Etablerersenteret. Så hvem er vi som hjelper? Det er meg. Jeg er økonom. I tillegg så har jeg en master i innovasjon og entreprenørskap. Så det sitter Lundbaset. Hun er siviløkonom. Så har vi Adisa. Hun jobber med markedsføring og administrasjonsoppgaver. Og så har vi Paul, som også er forretningsutvikler og har drevet flere bedrifter selv. Jeg tenkte jeg skulle ta litt tall med dere. Her kan dere se aktivitetene og antall deltakere de siste årene. Det har gått litt opp og ned etter hvor mange ansatte vi har vært. Akkurat nå er vi 4 ansatte, men Sissel pensjonerer seg 31.12. Så til neste år er vi tilbake igjen til 3 ansatte. Det er kun meg som jobber 100%. Paul jobber 70, og Adisa jobber 50%. Når oljekrisen kom, så merket vi en økning i antall kursdeltagere. Så har det vært litt frafall de siste årene. Så vi er litt spent på neste år, da, hvordan korona
permitteringer og litt sånne ting kommer til å påvirke antall kursdeltagere neste år. Vi jo da finansiert med hjelp av dere og fylkeskommunen. Kommunene betaler 3 innbyggere for våre tjenester, og så matcher fylkeskommunen det tallet. Og i tillegg så har vi søkt ekstern tilskudd fra IMDi for å kjøre Business Factory, og så får vi kursinntekter. Vi har da lønnskostnader og kostnader med vårt primære program, Business Factory og markedsføring, så målet at det skal gå i null. Vestland fylkeskommune hadde i fjor høst et forprosjekt for å gå i gang med et forprosjekt nå til våren, for å lage et fullstendig entreprenørskapssystem for Vestland. Og målet da at både etablerersenteret sine tjenester og tjenestene til de andre offentlige aktørene, for eksempel inkubatorene, skal integreres i ett system. Det vil si at gründere skal ha lik tilgang på hjelp og veiledning uansett hvor de bor. Når dette kommer på banen, så vil det bli vurdert om det skal gjøres endringer i avtalen mellom kommunene som er inngått om oss og om Investin Bergen. Så min sjef, Katrin Jakobsen, ville at jeg skulle si at det var ingen risiko for å inngå denne avtalen nå. Det 10 kommuner som med så langt. Og dette arbeidet det skal i gang til våren, og de skal ansette en prosjektleder i denne stillingen. Mest sannsynlig kommer dette på plass i januar. Så det var det jeg hadde i presentasjonen min. Så er det kanskje noen som har noen spørsmål til meg? Har jeg klart å fjerne presentasjonen min nå? Det går veldig bra. Tusen takk skal du ha. Hågne har bedt om ordet. Vær så god. Ja, takk for det. Jeg kan bare si litt om sammenhengen for hvorfor både Etablerersenteret og Investin Bergen nå og presenterer seg. Det jo fordi at vi har hatt en avtaleperiode. Og så har fylkeskommunen nå tatt kontakt med oss i forhold til en ny avtaleperiode da, både med Etablerersenteret og Investin Bergen. Så planen vår for så vidt å ta opp selve samarbeidsavtalen i desember, sånn at vi får det, at vi får sammenhengen mellom det og økonomiplanarbeidet som pågår nå. Sånn, bare sånn at til utvalget så vet en at selve samarbeidsavtalen kommer opp til politisk behandling i etterkant av disse orienteringene. Takk. Så har Liv bedt om ordet. Vær så god. Ja, jeg lurer på om disse her kursene som dere har, de kun i Bergen allerede desentralisert? Og skal de erstatte etablererkurs som for eksempel regionrådet har hatt før? Det vi som har de kursene som regionrådet har hatt før, altså vi har servet hele Hordaland tidligere. Så har vi hatt en styringsgruppe hvor Rune Høgstøl fra Nordhordland Industriutvikling, så de har flere ganger ønsket oss ut. Så vi har holdt mye kurs ute i Alver kommune. Da er du litt inne på noe av det som jeg tenkte å stille spørsmål rundt. Det er jo på en måte litt sånn, et av temaene vi har drøftet litt tidligere er jo dette med både støttefunksjoner, tjenester og funding streams i forhold til startups og scale-ups og sånne ting. Så kunne du sagt litt om grenseoppgangene mellom dere og andre som på en måte driver med samme eller tilsvarende type tjenester og sånt? Innovasjon Norge eller andre? Vi er jo da bransjenøytral, så vi hjelper alle som driver lovlig. Uavhengig av hva du skal starte, om du skal starte en liten bedrift med bare deg, for eksempel et konsulentselskap, eller en frisørsalong eller en restaurant eller sånne ting. Mens Innovasjon Norge for eksempel, de
hjälpa de gründerne som har ett större skaleringspotential, alltså de som önskar att bli stor och internationellt. Mm. Är det greit så? Ja, det var väldigt klargörande det. Har dere samarbete med næringshager og andre på en måte, foreninger eller organisasjoner rundt omkring, sånn som Industriutvikling Vest? Og ja, det har vi. Det er flere, altså alle regionrådslederne, de er jo ofte i tilknytning til enten næringslag eller inkubator eller sånn næringshage. Sitter i vårt styre da, for at våre tjenester skal bli formidlet ut i utover Bergen. Takk for det. Er det andre spørsmål, innspill? Da sier vi tusen takk til deg, Gunne, og så gleder vi oss til å få saken opp igjen, sånn som Hogne peker på her litt senere. Ja. Hvis dere har noen spørsmål, så er det nå bare å ta kontakt. Jeg takk sender presentasjonen min til Arthur. Ja, gjerne det. Ja. Da takker jeg for meg. Så må dere ha et fortsatt fint møte. Takk for det. Ha det godt. Da er vi spent, Tone, på hvordan vi ligger an med presentasjonen nå. Ja. Se her, vet du. Fikk vi det til nå? Veldig bra. Den var kommet så langt ned på siden her at det var det ikke. Men er den der fremdeles, eller? Ja, nå ser vi. Ja. Så vær så god, sier vi til deg da. Jeg lurer på meg om jeg forsvant igjen nå, ja, for nå ser jeg ikke noen ting. Vi ser. Der ble den borte. Jeg roter veldig. Den kom så veldig langt ned, denne her. Der kom den frem igjen. Ja. Yes, da vil jeg si tusen takk for at dere har lyst til å høre litt mer om Invest in Bergen. Og som jeg begynte med å si i sted, så jobber vi veldig mye og mye tett sammen med Børste Tveito og næringslaget i Nordland, og det ser vi litt videre. Og de innspillene han hadde, det går jo nettopp på det som er vårt, i hvert fall deler av det, på det som er vårt hovedinnsatsområde. Nettopp det å skaffe nye, eller å legge til rette for nye arbeidsplasser og økt verdiskaping i hele regionen. Jeg skal først si litt om hvordan vi er organisert og litt om bakgrunnen vår, og så skal jeg gå litt igjennom hvordan vi jobber og hva vi har hatt fokus på. Vi har vært igjennom det som Hogne sa, så har vi vært igjennom den første programperioden vår, som er på 4 år. Den har gått fra 2017 og går nå ut i 2020. Og etter kommunesammenslåinger så er det nå 17 kommuner i Bergensregionen som er på en måte med oss og som er våre kommuner. Det er finansiert slik at kommunene bidrar med 4 kroner per innbygger. Vestland fylkeskommune matcher det beløpet, og det betyr at vi har et årlig budsjett på rundt 3,5 millioner kroner som dekker alle våre utgifter. Så det som nå kommer opp i kommunestyret deres nå senere, det er jo om dere skal inngå en avtale med oss for de neste 4 årene, altså fra 2021 til 2024. Og dette bildet her, det er jo av oss som jobber med dette, og det er sikkert flere av dere som har hilst på kollegaen min, Vidar Totland, til venstre der. Så har vi en engelskmann som jobber med kommunikasjon, Ben Steele, som står ved siden av meg. Og så er det Tore Mong som jobber med, spesielt med datacenteretableringer. Det kommer vi litt tilbake igjen til. Vi har en styringsgruppe som består av ordførere og en byråd i Bergen og 2 fra fylkeskommunen. Tor André Ljosen er leder for den gruppen, og han er også leder for fylkeskommunens hovedutvalg for næring. Og han som på en måte representerer deres region, det er Karsten Totland som er leder av regionrådet. Så vi forsøker å møtes 4 ganger i året, og så har vi også et eiermøte som jeg vet at flere av dere har vært
har deltatt på, det har vi, prøver vi å ha en gang i året. Og da inviterer vi inn alle ordførere, næringssjefer, rådmenn og gjerne også andre i kommunen hvis det skal være, hvis det er interesse på det. Litt om bakteppet, altså Invest in Bergen samarbeider veldig tett med noe som heter Invest in Norway, som er en organisasjon som er under Innovasjon Norge i Oslo, som har da forgrening av 5 steder i verden i utlandet. Det er Beijing, Tokyo, San Francisco, München og Seoul i Korea. Denne Invest in Norway, og de bygger også nå ut kontorer flere steder i Norge. Vi var et av de første stedene som satset på å bygge opp en sånn Invest in-funksjon, og det er tilbake fra Business Region Bergen-tiden for dere som husker det. Så vi har jobbet ganske lenge med dette. Den virksomheten til Invest in Norway er en del av regjeringens og Norges eksportstrategi. Og da er vi tilbake til det som Baste snakket om, det at det er eksportnæringer er viktig for oss. Og, vi tenker, og filosofien her er jo det at man kommer ikke her for å serve 5,3 millioner mennesker i Norge. Man kommer her fordi at man ser at vi har et attraktivt sted for å bygge opp en virksomhet som også på sikt skal bli en eksportvirksomhet. Det er jo det vi, det er viktig for oss. Så dette er litt av det bakteppet vi har. Og det at vi har et så godt samarbeid med Invest in Norway, det gjør at vi også kommer inn i ulike nasjonale satsinger. Altså det er noe som heter Prosess 21, hvor store norske bedrifter ser på hvordan Norge skal bli et bedre vertskapsland for ny næring. Fordi at vi har jobbet mye med Mongstad og arealene der, så er Mongstad omtalt i dette. Baste Tveito har vært intervjuet om Mongstad. Vi er også inne, de også ser på hvordan kan vi spille en rolle i hydrogen, siden det skjer mye med hydrogen i vår region. Så det at vi er en del av dette, tenker vi er viktig, og det er allianser som vi bygger videre på. Litt om hvordan vi jobber. Altså, vi jobber innenfor 4 områder. Det er markedsføring og profilering. Det handler om aktivt salg. Hvordan kan vi aktivt gå ut og forsøke å treffe noen der ute i verden? For dette er et internasjonalt perspektiv på det vi jobber med. Så driver vi med det som heter på stedet service. Det er det å ta imot dem som kommer hit og være den lokale partneren som kan være med og hjelpe de som ikke kjenner regionene, ikke kjenner systemene våre, og hjelpe dem til gode steder de kan få god hjelp igjen. Driver vi også med næringsvennlig offentlig sektor. Hvordan kan dere som kommune legge enda bedre til rette for ny næring? Det er også noe av det vi definerer inn for vår oppgave, og også hjelper kommunene, nei, nye næringer inn riktig veien inn i en kommune, og rådgir dem litt hvordan man skal forholde seg til kommunen. Først litt om markedsføring. Altså det vi opplever i de siste årene, det er det at vår markedsføring treffer noen der ute. Og vi blir sett. Det vi gjør, det er jo markedsføre ikke Invest in Bergen og ikke oss, men vi forsøker å markedsføre de sterke næringene våre. Veldig mye av dette handler om havnæringene. Da kjenner vi oss også igjen i Baste sin historie fra EY-rapporten, at det er her vi kanskje har noen fortrinn også i fremtiden. Så det vi har gjort, og det er å lage en del magasiner som omhandler de sterke næringene våre, dele dem på nett, og også vi har også trykt opp noe av dem. Så det er jo klart at i dag, med dagens situasjon, så kan ikke vi være alle de stedene vi hadde tenkt å være med markedsføring. Så vi har jo prøvd oss med webseminarer vi også. Og så forsøker vi å støtte opp om gode initiativ her i vår region. Så The Ocean, har jo, som er en konferanse her i Bergen, har jo også vært noe vi har vært med på og støttet opp om. Jeg skal si litt om resultatene og av det vi gjør. Og da må vi se at vi har 2 hovedspor
vi jobbar innenfor. Och det där vi føler att vi kan vara till hjälp. Det är de mindre bedriftene som kommer hit och som har lyst til å etablere seg her fordi at de ser at her det noen muligheter for de bedriftene dette snakker om. Da är Manolin som jobber med data og AI og maskinlæring innenfor akvakultur et eksempel på det. Mellomstore og større bedrifter de kan kjøpe denne type tjenester som vi kan levere oss et advokatselskap eller et stort rådgivningsselskap. Det har ikke disse anledning til. På den andre side så jobber vi med å legge til rette for hvordan kan vi påvirke og være med og legge til rette for de store etableringene der vi virkelig kan få de mange arbeidsplasser, store, viktige bedrifter. Det Mongstad og det arbeidet vi har gjort sammen med næringslag og andre gode samarbeidspartnere på Mongstad, et veldig godt eksempel på. Så det disse to hovedsporene vi tenker at det her vi kan spille en rolle. Og til nå, i de årene vi har holdt på, så har vi hjulpet 13 nye selskaper inn i regionen. Og det som et paradoks nesten, som vi i hvert fall ikke hadde sett når vi kom til siste halvdel av mars og så hvordan verden gikk, det det at vi aldri har hatt så mange henvendelser som vi har nå. Og vi tror at det litt av det at vi greier å treffe noen viktige målgrupper der ute med det vi holder på med. Og det hvordan vi markedsfører oss. Og selv om dette en del av de småbedrifter, så det noen som vokser. Den oppe til høyre som står AquaByte på, det en amerikansk bedrift som kommet hit og begynte med 6 ansatte i San Francisco. I dag de over 20 ansatte i Bergen, og de 20 ansatte i San Francisco. Veldig spennende. Han driver også med det som heter maskinlæring og innenfor akvakultur og marinnæring. Vi har også vært med Corvus Energy, som dere kanskje kjenner, hjulpet dem å finne det riktige stedet å etablere seg her i vår region. Så dette jo bare 2 eksempler, og vi kan selvfølgelig ta frem flere. Hvis vi skal se litt på det andre sporet vi jobber med, dette med de store arealene, så har vi gjort mye innenfor det å få datacenteretableringer hit til vår region. Dette også en nasjonalt ønske om at Norge skal være et land hvor det passer å etablere datacentre, og at vi har både arealer og også det som Basta var innom, kraft til dette. Det som viktig å understreke, det 2 ting når det gjelder dette. Det ikke kryptomining og det bråket vi så på Vaksdal for noen år siden. Det ikke det vi jobber for. Vi jobber for andre typer datacenter, og vi veldig opptatt av at dette må være en villet utvikling for kommunen. Så vi kommet langt i matre i Marsfjorden med en etablering og håper jo hele tiden at den skal lande nå i løpet av vinteren. Og så vi i gang nå med diskusjoner i andre kommuner, både i Modalen og i Vaksdal, om hvordan vi kan jobbe videre der. Og da i tett samarbeid med kommunen, sånn at det tas inn i det kommunale planverket, det det vi ønsker. Og derfor har vi laget en datacenterstrategi som kan være en rettesnor for kommunene hvis de ønsker, og hvis det ligger til rette for det. Det ikke alle steder dette ligger til rette for, men det gjør det i enkelte kommuner. Og da det også viktig å se på sirkulær økonomi. Man bruker mye strøm i et datacenter, men hvordan kan man bruke den varmen også i andre steder? Det å se på sirkulær økonomien vil være viktig for oss. Jeg nevnte Mongstad og næringsarealer. Sammen med Nordhordland Næringslag, Equinor, Asset Biopartners og TCM, så har vi vært en pådriver for å få til denne her Mongstad Industrial Park, som en nettside hvor vi presenterer ledige næringsarealer i det store Mongstad-området. Mongstad et av de største næringsarealene i Norge som ferdig regulert, og hvor det fremdeles mye regulert område. Vi ser jo at dette store muligheter her, og derfor har vi vært en
en, og derfor har vi gått inn og nettopp hjulpet frem denne nettsiden. Fordi at det tenker vi er så utfattelig viktig for oss. Å jobbe med næringsarealer gjør vi, og vårt mål er at vi rundt juletider, kanskje over neste år, at vi da har en enda bedre guide for hvilke store næringsarealer som ligger i vår region. Og da er det en del egenskaper og krav det disse må ha. Så det har vært viktig for oss å jobbe med. Basta snakket mye om kraftsystemsituasjonen. Jeg skal ikke gå veldig mye inn på det, men der har vi også vært en pådriver for å se på dette med hva kan vi gjøre med nettet. For vi har nok kraft, vi har for dårlig nettkapasitet. Så der er nå tatt et initiativ for å se på hvordan kan vi jobbe videre med dette for å få løst det. Ikke om 5, 6, 7 og 8 år som er det Statnett opererer med, men dette må skje fortere, og så er det selvfølgelig noen lange løp vi må følge opp også. Så nå er det nedsatt en arbeidsgruppe hvor både fylkeskommunen, Baste Tveito og Vidar og jeg sitter for å holde litt i dette med kraft. Hvordan kan vi påvirke kraftnettet sånn at vi ikke sitter og blir taper fordi at vi har et for dårlig utbygd nett. Det er jo også noe som går inn for det vi definerer som en næringsvennlig offentlig sektor. Så hvordan kan vi være med og påvirke sånn at det blir mulig å etablere etablere fremtidig store industri i blant annet Nordhordland og Alver kommune. Dette var en rask gjennomgang, og ja, jeg er veldig åpen for spørsmål hvis dere har det. Tusen takk for det. Vi har jo også vært involvert i blant annet Prosess 21-arbeidet som tidligere har vært innom ute på Mongstad, og ser jo viktigheten av å holde fokus på disse prosessene, og dette med kraft kommer vi jo stadig tilbake til fra nye vinkler. Er det noen som har spørsmål, innspill? Virker som du har uttrykt deg veldig klart og tydelig. Jeg håper det, og hvis dere har behov for noe mer, så er vi veldig tilgjengelige for det. Helt supert. Hvis du har mulighet til å sende over presentasjonen, så er det alltid kjekt å kunne sende ut i etterkant. Ja, for all det. Jeg tror jeg har sendt den til Hogne. Så ja. Tusen takk skal du ha. Ja, bare hyggelig. Godt møte videre. Takk for det. Da har vi en orienteringssak igjen, men jeg lurer på om vi skal ta oss en liten pause nå, så vi får strekt litt på beina og sånt. Jeg ser at noen nikker i alle fall, så tenker jeg vi tar en liten pause til, ja, skal vi si til halv, så rekker vi å få strekt litt. Ja. Da sier vi vær så god til deg, Linda, som har en liten innledning om saken til oss, kanskje? Ja, kommunen har jo utarbeidet en lokal forskrift for å sikre at olje og fett blir fjernet fra avløpsvannet før det går ut på offentlig nett. Grunnen er jo at vi skal sikre at det kommunale avløpsanlegget ikke blir påført skader. Ofte så, ja, hva skal man si? Spesielt fett påfører renseanleggene store skader. Og kloakk blir ikke renset sånn som det skal. Og da får vi problem med å få levert slammet til Bergen kommune. Så det er viktig at det blir fjernet før renseanlegget. Ellers så skal jo forskriften sikre at disse som har utskilleranlegg drifter og vedlikeholder disse rett
dette sånn at de fungerer etter intensjonen? Ja. Jeg vet ikke om jeg skal si noe mer. Eller om noen... Nei, jeg spør gjerne om det. Jeg sier takk for det. Jeg spør om det noen som har spørsmål eller ønsker ordet i saken. Eller så ligger det jo et framlegg framfor oss. Ja, dette her er samme type forskrift som det er i alle omegnskommuner. Så det er normalt å ha en forskrift. Alver kommune har ikke det per i dag, og det er viktig å få det på plass. Ja. Noen som ønsker ordet i saken? Det kan jeg ikke se. Da har vi et framlegg til vedtak fra rådmannen. Med heimel i forurensningsforskriften, paragraf 15-6, godkjenner Alver kommune lokal forskrift om påslipp av olje og fetter i avløpsvatten, slik det fremkommer i vedlegg 29-10-2020. Og det er altså en innstilling til kommunestyret vi skal vedta i dag. Hvis ikke det er andre forslag, så tar vi den opp til votering, og vi stemmer. Og da ser jeg ingen som har noen innvendinger mot det. Da er innstillingen til kommunestyret vedtatt. Da har jeg bare lyst til å spørre administrasjonen om dere ønsker at vi skal avslutte orienteringssaken nå og ta dette om Right Mongstad, eller om vi bare skal gå videre til næringsfondet. Har dere noen tanker der? For min del er det akkurat det samme. Da foreslår jeg at vi tar Right Mongstad nå, for nå har vi hatt en del orienteringer, og det er jo for så vidt litt knyttet opp mot, i hvert fall noen felles punkter, så kanskje vi skal gå dit da. Ja. Så vær så god, Tove. Takk for det. Det vil ta cirka 3 minutter, fordi at sist gang jeg holdt en orientering for dere, så nevnte det at vi holdt på med en filmspilling, som jeg lovte å vise neste gang. Og det er det jeg skal gjøre nå, og den tar 1 minutt og 25 sekunder. Som Baste var inne på flere ganger, så er dette med kompetanseressursen veldig viktig i en sånn omstillingsprosess. Og derfor skal vi kartlegge den og se hvordan det står til med motivasjon og omstillingsevne for de som skal jobbe på Mongstad også fremover i det grønne skiftet. Nå skal vi se om jeg klarer å dele denne her filmen her. Skal vi se et lite blikk. Jeg tror jeg gir meg på den. Det blir litt for heavy å dele antageligvis. Ja, jeg vet ikke om jeg skal legge seg om en chat her. Jeg tror jeg skal heller sende den til dere. Nå er det også sånn at vi har ikke fått siste godkjenning fra de firmaene som er med på dette her, når det gjelder å distribuere i forhold til at vi viser også de ansatte. Så den er ikke helt klar for å vises offentlig for så vidt utenfor kommunen da. Men i alle fall så prøver vi her å appellere til de ansatte stolthet, eierskap, til bedriftene sine, til sine arbeidsplasser, og det avslutter så fint med her at de ansatte sier at vi er med, vi er klar for det grønne skiftet. Så jeg får vise den en annen gang, jeg først kan sende eventuelt linken til dere senere. Ok? Takk for det, det ser veldig spennende ut. Jeg har fått veldig god tilbakemelding fra både fylket og fra samarbeidspartnere i EU. Så det er jo veldig hyggelig. Ja. Men det var veldig synd at jeg ikke fikk vist hele. Det er noen tekniske utfordringer her som jeg ikke tror jeg klarer å løse på spark i alle fall. Okay. Vi har vel alle fått bygd opp litt toleransegrense for disse tingene gjennom det siste halvåret, så det får vi ta igjen. Og synd at ikke det virker når det skal virke. Sånn er det. Sånn er det. Nei, men flott. Da får vi se den i sin helhet på et senere tidspunkt. Og så hadde vi noen punkt til på orienteringssaker, så kan vi for så vidt avslutte den. Vente noe. Ønsker å stille spørsmål som du ønsker å stille. Jeg vet ikke om det kan passe å ta det nå. Ja, det er greit. Et av spørsmålene, det er hvor lang svarfrist vi skal rekne når vi henvender oss per e-post til kommunen. Hva er rimelig tid da? Hvor mange veker eller hvor mange måneder?
Og det andre spørsmålet er at jeg har fått en henvendelse. Det gjelder denne her veien som går fra Holme til Tveit. Det er jo kommet fortau opp til Blåklokka barnehage. Og parallelt med veiutbedring så blir det lagt vatten og kloak. Så vi har mer enn nok bredde til å anlegge fortau. Og så har jeg hørt at Alver kommune har sagt seg villig til å forskuttere fortau opp til Tveit mot at de får det tilbakebetalt av fylket. Og fylket har sagt ja til dette, men det har ikke blitt inngått noe avtale. Og entreprenøren, det pålegget han har fått, det er jo å fylle til den bredden som går utover normal veibredde med jord. Og det blir jo bortkastet arbeid hvis de skal fylle på med jord når de har mulighet til å legge asfalt nå med en gang og bli ferdig med prosjektet. Er det noen som vet hvordan det går? Er det en avtale på gang eller? Ja, jeg ser Hogne har bedt om ordet. Vær så god. Ja, takk for det. Til første spørsmål om svarfrist. Det kommer jo litt an på hva en spør om og hvem en spør til. Men når en sender, det vi prøver er jo at de aller fleste sender spørsmål til postmottak, for da får vi registrert det i systemet, og så blir det sendt til riktig avdeling. Og der står det jo i det svaret man får der, så kan stå det at det kan variere fra sak til sak hva tid er. Og så er det jo noen områder, for eksempel innenfor byggesak, plan, så er det jo noen lovpålagte tidsfrister. Sånn at en får i hvert fall en kvittering først på at en har mottatt, altså at en har sendt det, og så er det noen frister i forhold til saksbehandling. Men det kan jo også være at saksbehandlere, vi vet i hvert fall på byggesak tidligere, litt usikre på om det er lagt inn i Alver, men så var det i hvert fall at en innen tre veker skulle få en tilbakemelding på søknaden sin, for å vite om det var mangler eller om det var tilleggsopplysninger, og at ikke en da venter gjerne i 12 veker som er fristen før en får komme tilbake til det. Så det er nok litt forskjellig, men det virker som om du hadde et helt sånn konkret eksempel der. Så jeg kan jo kanskje spørre om hvis det var et konkret eksempel. Ja, jeg har sendt mail til postmottak, og det jeg husker ikke datoren, det er ikke etter det siste møtet vi hadde her, men det forrige, for da anbefalte du meg å sende mail til postmottak, sånn at det skulle bli registrert. Og jeg har aldri fått tilbakemelding på at det er mottatt. Men da denne saken gjelder, det er jo fra Hopland. Det kommer jo ned med krysset der på Holme. Om ikke de kunne senke ned fortauet, sånn at hvis vi skal over veien mot Kiwi-butikken med barnevogn, da kan jo komme rullestoler, rullatorer og hva som helst. Men da er det ikke nedsenket fortau for oss, så at hvis det er for tungt å løfte opp, så må vi gå bort etter veien på motsatt side av fortauet, til det blir en åpning inn mot Kiwi før vi kan passere. Og det er jo ting som er greit å gjøre mens de har maskiner og utstyr på plass. Mm. Nei, men det høres ut som jeg må sende det til den prosjektavdelingen vår, som jobber med disse her utbyggingsprosjektene. Så akkurat den kan jeg etterspørre. Og så var det andre spørsmålet, det var jo konkret et byggeprosjekt, sånn som jeg forstod det. Om vi hadde noe forskuttering og ja, hvordan vi jobber med det prosjektet. Det er jo noe jeg må høre med prosjektavdelingen. Det er en som jobber med konkrete utbygginger. Så da med det aller beste, men jeg Du er vel interessert i en rask tilbakemelding, men spørsmålet er om jeg kan gi en tilbakemelding til. Nei, nå blir det litt stund til det blir neste næringsutvalg. Så da har vi ikke utvalgsledermøte heller. Jeg vet ikke hva det er.
hvordan vi skulle få det til. Men du trenger jo ikke gi tilbakemelding fra utvalget og vente der. Hvis jeg har jo fått en henvendelse, og dette her gjelder jo nærområdet mitt og anlegget går der. Så det er jo greit om du hadde bare gitt en tilbakemelding til meg, sånn at jeg kan ta det videre, hvis det er greit nok for Stian. Det høres jo veldig fornuftig ut det. Vi kan jo alltid få vite hvordan det gikk i etterkant. Ja, det kan vi gjøre. Jeg, men kanskje, jeg ser om jeg finner e-posten din, og så tror jeg må ha litt mer kjøtt på beinet, sånn at jeg vet hvem jeg skal spørre helt konkret på det. Men jeg kan ta kontakt med deg på e-post. Maja, bare du om ordet, Maja. Ja, men jeg tok ned hånda igjen. Det var egentlig bare om hvis man ikke får tilbakemelding på at det er mottatt innsendt e-post, og kanskje det har blitt brukt feil e-postadresse, om man kunne sjekke opp i det. Men det er jo ikke noe vi trenger å gjøre nå. Nei. Men jeg kan sjekke den opp, akkurat den henvendelsen som er sendt via postmottak, hvor den er havnet. Men det vi i alle fall kan få bekreftet er vel at vanligvis skal man få en kvittering når man har sendt til postmottak, sant? Det er korrekt. Ja. Får jeg automatisk med en gang. Ja, så det kan jo være greit å se etter den. Ja. Ok, ja. Er det andre orienteringssaker, meldinger å nevne her i dag? Det kan jeg ikke se. Da har vi ett framlegg til vedtak. Meldinger og orienteringer har vært teknet til orientering. Andre forslag? Da anser vi det som tatt til orientering. Og så hopper vi tilbake til den bolken av møtet vårt som jo er størst både i antall sider og i antall saker som handler om næringsfond. Så da er vi på sak 73, og da er det fondsvedtektene først, og så er det da vel 27 søknader, hvis jeg har telt riktig, som skal gås gjennom etterpå. Og da går vi rett og slett på sak 73 først, som sagt. Og jeg vet ikke der om administrasjonen ønsker å innlede noe. Der er jo sendt ut forslag, og vi har jo for så vidt drøftet det tidligere i utvalget, men kanskje det ønsker om å si noe kort fra administrasjonens side da? Ja, det jeg kan si er på en måte at det vi har lagt vekt på er jo å forenkle og presisere og rydde i de vedtektene som lå der, basert på de erfaringene vi har hatt så langt. Og kanskje være tydelig på områder der vi ser at det kanskje har vært litt både upresist og vagt. Så det er på en måte hovedhensikten, og så vil det for så vidt være opp til dere om dette er innenfor eller ikke. Men det er i hvert fall et utgangspunkt som dere kan diskutere. Og så har vi prøvd å forklare i hvert fall formålet med endringen på hvert punkt. Så sånn at jeg tenker svar på spørsmål, og så kan vi ta det derifra. Vær så god, Mabel. Du må slå på mikrofonen din før vi kan høre deg. Ja, takk skal du ha. Nå er vi på vedtektene. Det stemmer. Ja. Jeg har et, jeg skal ikke kalle det kommentar, eller på et punkt 1.1 i det der vedlegg på generelle vilkår. Og det går på endringer i prosjektet. Og det er jo, ja, her skriver en jo det at dette her er, i forhold til tidligere, så foreslår jeg nå at endringer skal godkjennes av altså utvalget vårt. Og jeg mener at det stod det en eller annen plass, og at det var for at det kanskje fikk en færre endringer da, hvis det var næringsutvalget som skulle godkjenne de endringene. Men det som på en måte er min problemstilling her, det er jo det at de fleste får jo en
avkorting. Det er jo ikke veldig mange som får innvilget det de har søkt om. De får en avkorting. Det betyr jo det de må gjøre. Ja, vil du tro at det betyr at de må gjøre endringer i prosjektet. Og så sier administrasjonen her at ved vesentlige endringer i prosjektet, så skal mottakeren ta kontakt med kommunen. Og jeg bare tenker, altså jeg tenker litt altså for å unngå, altså at dette her virker veldig sånn, at det blir behov for veldig mye sånn byråkrati her. Fordi at de fleste prosjektene får jo en endring i forhold til det de har søkt om. Og det skulle jo tese deg da at de må endre i prosjektene sine. Og at de da vil ta kontakt med kommunen, og en skal vurdere de der endringene og legge det fram for utvalget. Og det er rett og slett mitt spørsmål. Blir ikke dette her veldig mye, nødvendigvis? Altså i og med at vi har veldig mange saker, og de fleste får en avkorting. Og du kan si det at da kunne jo kanskje konklusjonen vært at da burde en heller innvilge fullt ut, og gi et direkte avslag da. Slik at det var et tydeligere, ble et tydeligere prosjekt, og enten får de til å gjennomføre det eller ikke. Så det er egentlig bare en bekymring, prøver å uttrykke her. Jeg tegner meg selv, og det handler blant annet om det samme. Jeg har satt inn en rekke endringsforslag på denne saken som ligger inne i portalen. Og et av de går på det samme punktet som du kommenterer her, Mabel. Og det er, skal vi se, det er det som ligger som endringsforslag til siste setning i punkt 5.8. Der forslaget lyder ved avkorting i søknadssum står tilskuddsmottaker fritt til å justere sin finansieringsplan tilsvarende. Oppdatert finansieringsplan skal sendes inn. Og tanken er jo den at vi ikke må komme i en situasjon der vi tildeler litt midler, og så må søker gjennomføre prosjektet etter den opprinnelige finansieringsplanen, og så er en på en måte litt fanget i et prosjekt der en fikk underfinansiering i forhold til det en hadde planlagt, og så kan det rett og slett bli en liten felle. Og da mener jeg at det er fornuftig at søker uten videre skal kunne justere finansieringsplanen tilsvarende som avkortingen, altså proporsjonalt, dersom det er hensiktsmessig for prosjektet. Det kan jo være prosjekter en ser at ok, da får vi ikke gjennomført det. Det er jo helt greit. Det må jo søker ta stilling til. Men jeg mener jo likevel at det må være sånn at søker må sende inn finansieringsplanen sin, sånn at kommunen er informert om endringen i forhold til søknaden da. Så bare for å kommentere akkurat det forslaget først, så ser jeg Hogne har bedt om ordet, og Liv har bedt, jeg tror Liv var først her, men jeg vet ikke om dette var akkurat det samme, Hogne. Det er litt vanskelig å skille mellom replikker og innlegg her. Jeg kan godt kommentere det, for det er egentlig to forhold der. Det ene er som dere, og det kan hende at det står uklart her, men det ene er på en måte den konkrete avkort, hvis det er en avkortning i behandlingen, sånn, så må, og det, der skal 5.8 regulere at hvis du da får en avkortning, altså må først bekrefte eller om man tar det imot, og så må man da sende en oppdatert plan i forhold til den avkortningen. Det er den ene delen. Den andre delen, som er punkt 5.7, det handler mer om når de har godkjent, altså de har tatt imot tilskuddet, prosjektet pågår, og så kommer de til oss med ganske vesentlige endringer. Så det har vi noen eksempler på, at de må endre når de faktisk har godkjent det. Og da ser vi at det kan ofte bli en sånn diskusjon frem og tilbake om både oppfatning og ja, hva en skal legge vekt på og sånne ting. Og da tror jeg det er mest ryddig, i og med et utvalget som gir penger her til prosjektet, at det er ikke mange saker, men det er noen enkeltsaker som da bør, hvis en ikke klarer å finne en løsning på det, så bør det opp til en beslutning hos utvalget. Så det er tenkt på punkt 5.7. Mens 5.8 er mer knytt til hvis en da får avkortning, om en da godkjenner det eller ikke. Så det var hovedforskjellen på de to.
Men jeg kan godt presisere, altså hvis det skal ta 5-7 vesentlige endringer underveis i prosjektet, skulle vi kanskje skrive inn sånn at det var veldig tydelig at dette handler om når en var i full gang. Et fornuftig presisering, tenker jeg. Da er det Liv som har bedt om ordet. Ja, jeg har jo ikke så veldig god digital kompetanse. Så det at dette her å dele skjermen og ha flere skjermer oppe, det har ikke jeg. Så det, jeg prøvde å skulle skrive ut disse her forslaget til vedtekter, for jeg sa, oi, det er greit å ha 18 av meg. Det fikk jeg ikke til å skrive ut, og det samme gjaldt han Arthur sin oversikt over de som har søkt om midler og hva forslaget til de har blitt tildelt. Jeg lurer på om det er noe spesielt grunn til det. Og så bare påpeke at jeg har satt inn et endringsforslag, jeg også. Det gjaldt det, du Stian hadde et forslag om at det skulle gå an å løyve midler mellom søknadsomgangene. Hvis det var et prosjekt som stod i fare for at det ikke kunne realiseres, hvis det ikke kom, fikk penger der og da. Da har jeg bare et forslag om at vi skriver en maksgrense av størrelsen på næringsfondet som kan utdeles på denne måten. Da ser jeg du har bedt om ordet igjen, Hågne, eller er det hånda som henger igjen? Henger igjen. Da har jeg tegnet meg selv her. Det var rett og slett jeg tenkte jeg skulle gå igjennom de forslagene som jeg har lagt inn i portalen. Bare begrunne hvorfor de ligger her. Nå kan jeg jo begynne med å si at skulle vi presisert innledningsvis, men saksgangen her er jo altså at vi drøfter nå vedtektene, og så legger vi de fram som en innstilling til kommunestyret, så er det jo kommunestyret som endelig vedtar disse vedtektene. Og dette er jo gjort med bakgrunn i de drøftingene vi allerede har hatt, selvsagt, som administrasjonen har tatt utgangspunkt i. Og noen av de tingene som vi drøfter, følte jeg kanskje ikke helt at lå inne eller var i hensyn tatt i framlegget som nå kom fra administrasjonen, så derfor er jeg fremme en del tilleggsforslag. Det første som ligger i portalen her, det er det som går på kapittel 3. Og nå så jeg det var en liten endring der fra det som var opprinnelig sendt ut, og det som var sendt ut som siste versjon her. For det var et punkt som manglet som nå er kommet med igjen, og det var jo det at når vi drøftet vedtekten i forrige runde, så var vi litt opptatt av å signalisere et ønske om å prioritere vekst og skalering framfor helt nyoppstartet bedrifter i dette fondet, fordi at det finnes mange andre tilskuddsordninger for helt nyoppstartet bedrifter. Så det som jeg kunne tenke meg, og som jeg har foreslått, er rett og slett å ta inn igjen en setning som sto i de gamle vedtektene, men ta den inn igjen i kapittel 3, og at det da står verksemder som trenger å ta et nytt steg etter oppstartsfasen, eller etablerte verksemder som trenger hjelp til å realisere et nytt markedspotensiale eller internasjonalt vekstpotensiale, vil være prioritert. Og forskjellen på det og det som står i formålet om ny vekst, er jo dette med å være prioritert. At det på en måte kan gi et signal i forhold til når en har store mengder søknader og så videre. Så det er det første forslaget. Det andre tilleggsframlegget til kapittel 3, det er det som går på, som vi vel drøftet litt i, ja, jeg husker ikke hvilket møte det var, var kanskje på forsommeren, eller i sommer, der dette med forretningsadresse kontra hvor midlene får effekt. Og det hadde vi et eksempel på, der det var en virksomhet som egentlig hadde forretningsadresse i en annen kommune som ønsket å etablere noe i Alver. Og nå har vi jo i dette tilfellet, i dette møtet, egentlig kanskje eksempel på det motsatte. Og derfor så tenker jeg at det kan være lurt å ta med den tilleggssetningen da, at det har forretningsadresse i Alver kommune, og eller der midlene i hovedsak får effekt i Alver kommune. At det kan være en mulighet å ha rom for den skjønnsmessige vurderingen. Og så er det dette forslaget som går på tildeling utenom hovedtildelingene, og der foreslår jeg en tilleggssetning til kapittel 5. Det kan i særskilte høve tildeles midler utenom hovedtildelingene. Søker må i så fall grunngi hvorfor dette vil være avgjørende, til dømes om en vil miste utløsende midler andre steder om en må vente på hovedtildeling. Og så er det et, skal vi se, på
punkt 5.8, det var jo innom, det var dette som går på avkorting. Og det siste er et strykningsframlegg, der jeg rett og slett foreslår å stryke første setning i 5.13, som går på etterskuddsvis utbetaling. Og det betyr ikke at den ikke kan ha etterskuddsvis utbetaling, men for en del bedrifter i en skaleringsfase så er jo dette med likviditet i prosjektgjennomføring ofte en utfordring. For veldig ofte så er kostnader i et prosjekt ganske tung i front av prosjektet, og så kommer ofte tilskuddsmidler i etterkant. Så rett og slett sånn som det står uten den setningen, tenker jeg gir god mening. At det da står at en kan oppmode om delutbetaling, og så videre, så må en ha samme dokumentasjon og alt sånt som tidligere. Men at det ikke som utgangspunkt nødvendigvis skal legge seg på etterskuddsvis betaling. Det er vel egentlig forskjellen der. Så det var de fremleggene som jeg har lagt inn i portalen. Så skal jeg prøve å følge med i mange programmer samtidig her, hvem som har bedt om ordet og så videre. Liv, har du bedt om ordet? Det henger kanskje igjen fra i stad? Det henger nok igjen, for jeg har jo sagt mitt fremlegg som styrket på 5. Greit. Da spør jeg rett og slett om det er andre som har kommentarer, innspill, tanker her i saken. Da ser vi jo at vi har en rekke, altså vi har jo et fremlegg til vedtak fra administrasjonen, så det som jeg foreslår at vi gjør for å komme oss gjennom dette på en grei måte, er at vi tar og først stemmer over helheten fra administrasjonen, og så tar vi rett og slett tillegg og endringsframlegg for framlegg nedover etterpå, for vi må jo på en måte ha en grunnstamme å hekte deg på, ellers blir det litt rart. Så hvis det er en framgangsmåte utvalget kan være enig med, så gjør vi det. Da har vi først altså det som ligger fra administrasjonen, og de som da er enige med at vi legger det til grunn, de forholder seg i ro, og de som er uenige, de viser det ved å reise hånda og trykke på denne knappen. Det er enstemmig vedtatt. Så går vi på det første endringsframlegget, som er tilleggsframlegg til kapittel 3. Og det er denne setningen, verksemder som trenger å ta et nytt steg etter oppstartsfasen, og så videre. Som jeg leste opp i stad. Er det behov for at jeg leser den på nytt, eller har vi den foran oss når vi switcher mellom vinduene her? Det som er, ja, vær så god, Maja. På det punkt 3 på rådmannen sin følgende justering og presiseringer i fondsvedtektene. Så det punktet du leser opp nå, det er jo forslaget, altså endringsforslaget er å fjerne det punktet. Nå skal vi se, hvilket forslag snakker vi om nå? Punkt 3, hvem kan søke verksamhet som trenger å ta et nytt steg? Forslaget er ikke å fjerne punkt 3, men å legge til et nytt kulepunkt til slutt i kapittel 3. Ja, men det som ligger på rådmannen sitt fremlegg til vedtak, den vi nettopp stemte over. Det er jo endringer. Forslaget er å fjerne det punktet, altså hele punkt 3. Altså i endringer. Har jeg sett på feil? Nå må jeg bare se, har jeg sett på feil? Jeg har rett og slett forholdt meg til det som var sendt ut av forslag til fondsvedtekter, og så har jeg markert i den. Men da har jeg kanskje sett på, det har kommet en oppdatering der. Da må jeg bare beklage at jeg ikke har fått det med meg. Jeg bare kunne nå inn i den, det som ligger, altså til fremlegg til vedtak. Ja, nå ser jeg det. Ok. Jeg ser at det er faktisk et avvik mellom det som var sendt ut som forslag til vedtak, og så det som, ja. Jeg ser det nå. Der er det jeg som har bommet. Jeg vet ikke om administrasjonen har noen kommentarer til dette da. Hvor en eventuelt kunne ha tatt det inn. Jeg lurer på om det punktet som du har, som du vil legge inn igjen, tror jeg var i tidligere punkt, altså det var tidligere punkt 3, og nå punkt 4 i de nye. Det var altså tiltakshaver kan søke elektronisk via nettstaden regionalforvaltning.no, og så kom den teksten etterpå. Hvis det ikke tar helt feil. Eller, nei, beklager, han lå etter næringsutvikling i landbruket. Nå ser jeg det.
Det var det, og det er det som er forslaget mitt, er å ta det inn igjen der. Ta det inn igjen, sant? Ja. Det er forslaget. Ja. Nei, men det, da var det en avklaring for alle? Var det, ja, Maja, varsågod. Så da har vi nettopp vedtatt å fjerne det, men så skal vi putte inn igjen. Er det sånn å forstå? Ja, altså det som var framlegget til framgangsmåte var at vi la teksten til grunn sånn som man var vedtatt, og så med eventuelle endringer etterpå. Det var i hvert fall det som var intensjonen, sånn at vi kan komme oss gjennom punktene ja. Nedover. Så det er det vi stemmer over, er om vi skal ta det inn igjen, om du vil. Ok, ja. Da har Tormod bedt om ordet. Ja, nei, egentlig så fant vel Hogne ut av det, så jeg så også at det lå i den gamle, men det foreslår tatt ut, så nå tar vi det inn igjen, det var det som var. Så det var ikke noe å gjøre. Yngve, vær så god. Ja, bare en liten kommentar til tilleggsfremlegget til kapittel 3. Det er helt, det er bra det, men samtidig så, altså det må ikke få ødelegge, altså sette andre til sides, spesielt hvis det er lite midler å ta av. At det skal gå ut over andre. Altså de nær sagt internasjonalt store, de skal bli allerede igangsatte, skal bli prioritert fremfor nye da. At vi passer på at ikke det skjer. Takk. Er vi da klar til å gå videre i avstemningen rundt det? Da tar jeg bare ned hånda di nå, Yngve, så skal du få ta den opp igjen hvis du vil, under avstemningen. Bare sånn at vi starter med blanke ark. Da er det altså tilleggsframlegget til kapittel 3 om å ta inn igjen den setningen som da var tatt ut. Og det er det vi da stemmer over. Så det betyr at de som da er enige med tilleggsframlegget forholder seg i ro, og de som ikke ønsker å ta den setningen inn igjen, de viser det ved å trykke på knappen for å heve hånda. Da er det vedtatt mot én stemme. Så går vi videre til neste framlegg. Og det er da et tilleggsframlegg til første punkt i kapittel 3, og det er å legge til i slutten av den setningen, dette med forretningsadresse, komma, og eller der midlene i hovedsak får effekt i Alver kommune. De som er enige med det tilleggsframlegget forholder seg i ro, og andre trykker på knappen. Da er det enstemmig vedtatt. Så går vi videre til neste framlegg. Det er nesten så at de skulle være nummerert, disse framleggene inne i portalen her, så det var enklere å henvise til dem. Det gjelder kapittel 5, og det er da et tilleggsframlegg som ønsker å åpne for å tildele midler utenom hovedtildelingene ved særskilte høve, og at det da må grunngjeves. De som er enige i dette tilleggsframlegget forholder seg i ro, og andre viser tegn, og vi stemmer. Da er det vedtatt mot én stemme. Jeg mente egentlig ikke å stemme imot. Jeg ville egentlig bare stille et spørsmål. Ja, greit. Vær så god. Nei, det var egentlig, for det henger jo egentlig sammen med fremlegget fra Liv. Så jeg tenker jo at egentlig så synes jeg, altså jeg støtter det med, egentlig med Liv sitt tilleggsforslag da. Enn noen mulighet for å sette dem. Ja, da kommer vi til Liv sitt forslag litt lenger nede, så da stemmer vi over det også. Men ønsker du å stemme mot det dersom ikke du får med Liv sitt tillegg, er det det du sier? Det var det jeg var litt usikker på, men ja. Nei, men jeg avventer til vi får Liv sitt opp, men ja. Så hvis jeg oppfatter deg riktig, så var det altså enstemmig vedtatt? Ja. Den er god. Så går vi videre til endringsframlegg, siste setning punkt 5.8, og det er det som handler om avkortning i søknadssum. Og at tilskottsmottaker står fritt til å justere sin finansieringsplan tilsvarende, og at oppdatert finansieringsplan skal sendes inn. De som er enige med det framlegget, de forholder seg i ro, og andre viser tegn. Da var det enstemmig vedtatt. Så er det et strykningsforslag, og det er første setning i punkt 5.13, som handler om etterskuddsvis betaling.
Det vil legge det til grunn. De som enige med forslaget, unnskyld, ønsker du ordet nå, Liv? Du må i hvert fall slå av mikrofonen hvis vi skal få gleden av å høre det. Jeg må slå den på, jeg kan ikke slå den av. Ja. Skulle ikke vi tatt med mitt vedlegg der oppe? Det kommer vi til, det neste forslag. Jeg bare tar de fortløpende ned. Ja, du tar det sånn som du har. Ok. Så altså, etterskuddsvis betaling, et forslag om å fjerne den setningen. Vi legger den til grunn, og de som er enige med det forholder seg i ro, og andre viser tegn når vi stemmer. Da er det enstemmig vedtatt. Så har vi tilleggsframlegg fra Liv om at det kan maksimalt deles ut 15% av næringsfondet sine midler mellom de ordinære søknadsfristerne. Og da antar jeg at det må være 15% i forhold til året, altså budsjettåret. Er det rett forstått? Vær så god, Liv. Ja, og så hvis noen har en bedre formulering på dette der, så kan jeg gjerne omformulere sånn at det høres bedre ut. Jeg vet ikke om noen av administrasjonen ønsker å kommentere det, men for meg ser det klart og tydelig ut så lenge vi forutsetter at det gjelder det finansielle året vi snakker om. Så vi vet hva vi skal måle det mot. Det nikkes. Da tror vi går til avstemning på den hvis ikke flere vil ha ordet. Legger vi forslaget til grunn om å sette et tak på 15%, og de som er enige i det forholder seg i ro, andre viser tegn og vi stemmer. Da var det også enstemmig vedtatt. Og da har vi fått en innstilling, hvis ikke jeg har sett feil på forslaget nå, for fondsvedtaket som går videre til kommunestyret i neste kommunestyremøte. Flott, takk for det. Da er vi kommet til selve søknadene. Og nå er det slik at vi har nettopp vedtatt en innstilling til næringsfondet, så det er en sak vi skal være enige om før vi går i gang med selve behandlingen av enkeltsøknadene. Vi har nettopp nå gjort en innstilling i fondsvedtektene på at dersom man får en avkortning i midler, så skal man få lov til å justere finansieringsmodellen sin tilsvarende. Og jeg ønsker gjerne at vi skal legge det prinsippet til grunn når vi nå behandler disse søknadene, for det står ikke i de gjeldende vedtektene i dag. Men hvis utvalget er enig i den intensjonen, så må vi på en måte gi det som et signal til administrasjonen i alle fall, at ikke en opprettholder kravet om en fulle finansieringsmodellen sin dersom en får avkortning i søknadsmidlene. Var det tydelig? Maja, vær så god. Jeg har et annet generelt spørsmål til søknadene som kommer, så vi kan ta din sak ferdig først, Stian. Jeg tar gjerne innspill på det hvis noen har noe å kommentere der, men det har vært enkelte søkere som har vært usikre på dette. Kan jeg bare spørre kjapt, hvis den saken nå skal videre til kommunestyret, kan vi på en måte endre på måten vi behandler søknaden på nå, før den har vært oppe i kommunestyret? Dette er noe som, slik jeg oppfatter, ikke er eksplisitt beskrevet i dagens vedtekter, så det handler på en måte mer om praksis i hvordan vi håndterer dette, sånn som jeg har lest vedtektene. Nå ser jeg Hogne og Berte More, vær så god. Ja, jeg tenker det er et godt signal fra utvalget her, for det gir det mer ryddig, både for oss og for de som søker, at de kan få gjøre en ny vurdering på søknaden da, når jeg får avkortning. Jeg tror det vil bare bli bedre prosess av det. Så vi lytter til det signalet og tar det med nå, så får vi det banka i vedtektene når kommunestyret tar det, endelig. Ja. Da, vær så god, Maja. Hadde du et annet spørsmål? Ja. Det er jo godt mulig, det her er veldig klart og tydelig for alle, så dere får ha meg unnskyld hvis jeg trenger ting litt med til seg. Men jeg ser jo på en del av beløpene som blir bevilget til de forskjellige søknadene. For meg er det ikke helt tydelig, altså, de står ikke alltid i samsvar i forhold til søknadssummen da, sant? Altså hvis to stykker søker om, si 500 000, så kan den ene få mer eller mindre enn den andre. Så jeg skjønner jo at det individuelle vurderingen som ligger til grunn, men for meg virker det veldig utydelig hva slags utmåling eller hva som bestemmer beløpet det enkelte søknaden får. At det ser ikke ut som det er noe samsvar i hvert fall mellom søknadssummen, og det kan jeg jo forstå, men
men blir på en måte søknaden likebehandlet? Takk. Jeg ønsker jo gjerne, når vi, sånn som vi har gjort tidligere, bare for å ta det først, at når vi går gjennom søknad for søknad, at vi får en sånn helt kort oppsummering av hver søknad, og så kan vi også stille konkrete spørsmål til de forskjellige søknadene. Men vi tar det gjerne generelt først. Så vær så god hvis administrasjonen vil svare på det. Tove, Berthe More. Ja, det er jo litt komplisert, spesielt fordi vi snakker om to fond her med helt ulike vedtekter som skal ligges til grunn da. Så det er en totalvurdering som gjøres i hvert enkelt sak da. Og det handler litt om hva type firma det er, det handler litt om type prosjekter, det handler litt om historikk og så videre, og ikke minst om fremtidige planer. Vi prøver så godt vi kan å være rettferdig, men så er det jo dette her at vi gjerne vil satse på noen. Altså vi satser på vekst, ikke sant, i forhold til det ordinære. Og da er det noen som kanskje ikke får, fordi at noen andre får noe mer i denne omgang. Da hadde jeg glemt muten min selv. Liv har bedt om ordet, vær så god. Jeg lurer på, før vi setter i gang med å behandle søknader, om vi kan få en orientering fra administrasjonen, hvor mye vi har brukt om disse covid-midlene. Har vi brukt opp alt vi har? Nå vet vi jo at det er løyd mer penger til kommunene, så det hadde vært greit å delt ut og hjelpe de vi kan nå. Hogne, vær så god. Ja, altså det er et godt spørsmål det som Maja har her, men jeg tror vi må nesten gå inn i hver søknad, rett og slett, for det kan være veldig stor forskjell på, altså selv om en søker om likt beløp, så kan det enda være at det er 90% finansiering gjennom fondet, og det andre er 20% gjennom fondet, så det, er jo, det kan være en stor forskjell på faktisk hva finansieringsgrunnlaget er, så det, derfor må vi gå inn i hver søknad egentlig og gi et svar. Men det tenker jeg at Tove kan ta en sånn innledning i hver søknad, og så kan vi svare på eventuelle spørsmål derifra, hvis det er greit. Tove, vær så god. Når det gjelder søkesum og rest på COVID-19-fondet, så hadde vi jo der et fond på 2.074.000. Det var søkt om 5.397.444, og vi har lagt frem fremlegg på 1.330.000. Det vil si at vi har 744.000 cirka igjen. Nå er det sendt ut en oversikt over alle søknadene, alle prosjektkostnadene, alle fremlegg som administrasjonen har kommet med, og restbeløp i en oversikt på et A4-ark. Og det er veldig fordel hvis alle finner det frem når vi går gjennom søknadene, for det var utvalgsleder som etterspurte dette her på møtet vårt i juli. Har dere mottatt det på mail? Mm. For da kan jeg gå gjennom dette en gang til. Fordi at vi skal jo gjennom to fond her, ikke sant? Så kan jeg ta alle informasjoner når det gjelder type rest vi hadde igjen før vi gikk gjennom disse fremleggene, og hvor mye det er søkt på, og hvor mye vi har gått inn for på begge fondene. Skal jeg ta det nå, eller skal jeg ta det etterpå, holdt jeg på å si? Bare få en avklaring på hvem den mailen var sendt fra, når den var sendt, så alle kan få mulighet til å finne den fram. Den var sendt fra Arthur på fredag. Ja, dette gjelder jo spesifikt COVID-19-fondet, sant? Det vi snakker om nå. Det var det jeg nevnte, ja. Men, ja. Skal vi ta det i to bolker da, eventuelt? For det er klart at det er jo et veldig interessant oppfølgingsspørsmål til det som Liv spør om her, er jo
hvis det er slik at vi har fått søknader til over 5 millioner, og vi har innvilget 1,3 millioner, og noen av de som har fått innvilget, eller er innstilt på å få innvilget, er innstilt på å få en avkortning, så ligger det sannsynligvis et rasjonale bak, som er interessant å få vite noe om. Men vi kan jo kanskje ta de to bolker, at vi tar først de ordinære søknadene, sånn som det er lagt opp i sakslista, og så kan vi ta covid-søknaden etterpå. Eller ønsker utvalget at vi skal ta det med en gang, så gjør vi bare det, altså. Ja. Ja, vær så god. Du gir lyd når vi stenger. Ja da. Kanskje vi skal ta det nå, sånn. Ja, vær så god, Hogne. Nei, jeg tenker at det er lurt å ta søknad for søknad, for det handler egentlig om en helt individuell vurdering. Sant? Fordi at selv om det er en stor søkesum, og vi har landet på en, det som er under det vi har, så er det en begrunnelse bak. Og så tenker jeg at dere som utvalg kan være uenige i begrunnelsen i hvert enkelt tilfelle, og kan gjøre et annet vedtak. Sånn at det er ikke, på en måte, det er ikke et felles beskrivelse utgangspunkt her. Det er egentlig enkelt sakene som, og det er sånn vi skal drive saksbehandling. Vi skal saksbehandle hver enkelt søknad, og så blir det en sum til slutt. Mm. Sånn at det tenker jeg også utvalget må gjøre, og så får en vurdere om vårt utgangspunkt er riktig eller ikke. Så det er jo fullt opp til dere. Nå må jeg bare beklage hvis jeg misser litt på rekkefølgen hvor tid folk ber om ordet her, for det er ikke noen nummerering på disse hendene, så jeg tror kanskje nå at det var Maja først. Ja, det var egentlig bare en kommentar til Tove og Hogne på spørsmålet mitt. Jeg vil egentlig bare si takk for et godt svar, og det er jo et vanskelig spørsmål å svare på generelt, det innser jeg jo. Og grunnen til at jeg stilte generelt er jo egentlig bare at nå skal vi jo behandle sakene fortløpende, så det kan være en del spørsmål det skjer dukker opp underveis, men da har vi gjerne ferdigbehandlet en sak, og det blir da litt vanskelig å, altså man skal ikke stille dem opp mot hverandre, men du vet, ja, forklare etter ting. Men ja, jeg ville bare si takk for svaret. Du har Liv Bertemore, vær så god. Ja, det er for så vidt det jeg sa i sted, for jeg har jo fått den oversikten for Arthur og Setta, men hva er det noe spesielt dere gir med disse mailene, sånn at vi ikke skal få lov å ta utskrift av dem? For det hadde vært så mye greier for meg hvis jeg hadde hatt den som utskrift ved siden av meg nå. Nå har jeg den i bakgrunnen for dere, men det er ikke så lett å følge med som hvis jeg hadde hatt den med meg. Nei, jeg kan forsikre deg om at så teknisk er vi ikke at vi kan tulle med utskriften til hver enkelt der. Det her står ikke vi bak i hvert fall. Tormod, vær så god. Ja. Nei, det var egentlig det med det ligger vurdering bak hver som står det. Men den vurderingen er jo veldig sånn vanskelig å lese. Jeg ser frem til sånn på de punktene. Fordi at det står som noen par punkter, og så står det at den samlede vurderingen ligger en større del av omsiktet prosjektet innenfor næringsfondet sine kriterier, og noen ligger utenfor. Men hvorfor summene blir som det blir, får vi ikke vi innsikt i med de vurderingene som er gjort. Takk. Det er vel kanskje der administrasjonen mener at vi må ta det i hvert enkelt tilfelle. Så jeg vil i hvert fall oppfordre utvalget til at vi stiller spørsmål der vi er usikre og ikke helt forstår eller ser sammenhengen mellom eventuelle beløp og avkorting i alle fall. Hvis vi ser, nå er det fire stykker som har bedt om ordet her. Er det fremdeles, nå er vi nede i tre. Vær så god, Tove. Nei, altså jeg tenker at det kan være greit å presisere disse her ulike vedtektene, altså for det at når det gjelder vedtektene til covid-19-fondet, så er de litt annerledes enn til de ordinære. De ordinære, de har vi jo gått nøye gjennom nå da. Når det gjelder til covid-19-fondet, så er det tre begrunnelser der som må ligge til grunn da i vurderingen. Og det er som følger tiltak som fremmer øke aktivitet, sysselsetting og verdiskapning basert på lokale utfordringer, behov og potensiale. Tiltak som motverker de negative konsekvensene av covid-19-pandemien. Og tiltak som kommer raskt i gang. Og det sier seg selv i ordlyden her, så er det jo ganske mye rom for skjønn.
For eksempel tiltak som kommer raskt i gang, hva vil det si? Det vil jo variere fra bedrift til bedrift som søker, og så videre og så videre. Og dette her med sysselsetting og verdiskapning, det er jo selvfølgelig noe vi er veldig opptatt av, men det også vil jo variere på hensyn til bransje og størrelse på bedrift og så videre. Sant? Det er umulig, føler vi, å kunne gi en felles begrunnelse på dette her, men at vi må ta det, som har blitt sagt flere ganger, i hver enkelt søknad. Da skal vi prøve å forklare så godt vi kan. Men i alle fall, så når det gjelder COVID-19-fondet, så skal det jo vise til at den har hatt negative konsekvenser på grunnlag av pandemien. Vi har ikke stilt krav om at den skal levere regnskap, for det har jo ikke vært så lang tid imellom. Men vi kjenner jo de ulike bransjene, og vi har en viss oversikt over hvordan de har blitt råket. Og det er klart at folk har også skrevet mange gode søknader. Så vi føler vi har hatt et godt grunnlag. Men COVID-19-fondet er jo på en måte et plaster på såret fond, ikke sant? Og vi stiller ikke de samme kravene der som vi gjør når vi vurderer det ordinære næringsfondet med diverse vedtekter. Vær så god, Maja. Takk. Ja, det var egentlig bare litt tilbake til det spørsmålet mitt, så synes jeg det er veldig tydelig hva kriterier som er lagt til grunn for vurderingene når vi leser innstillingene til søknadene. Det synes jeg er vanskelig, og som vi har kommet inn på, vi må gå inn på hver enkelt sak, at det, sånn som Tormod var inn på også, at det kommer ikke frem hva vurdering som er gjort, og hva konkret grunnlag eller skjønnsmessig vurdering som er gjort for utmåling av de forskjellige beløpene i hver søknad. Og jeg skjønner at det kanskje ikke kan stå, men det er i hvert fall det er vanskelig for oss å forberede oss godt nok for å ta en stilling til sakene, uten at vi må stille veldig mye spørsmål underveis under saksbehandlingen. Og det kan godt være at det er en hensiktsmessig måte å gjøre det på, men jeg merker i hvert fall at jeg mangler veldig mye informasjon for å føle at jeg kan ta en vurdering på hva om søknaden er riktig utmålt, eller om vi skal støtte rådmannen sitt framlegg til vedtak eller ikke. Takk. Hogne, vær så god. Ja, det forstår jeg veldig godt. Så hvis det skal ha noen knagger her, og det gjelder jo egentlig begge fond, det er jo at finansiering fra næringsfondet skal ikke være en hovedfinansiering for prosjektet. Sant? Det skal være et tilskudd. Og så står det også at det skal ikke overstige 50%. Vi ser at noen søknader har gjerne 75% fra næringsfondet og resten litt sånn selv. Og så blir det også en vurdering i forhold til sånn, vekstpotensial eller innovasjonsgraden. Og så i forhold til covid-fondet så er det jo de tre som Tove var inne på, at vi må se de tre i en sammenheng. Sånn, det skal både ha en vekst, det skal være negativt i forhold til covid-19, og jeg skal ha tempo i det. Sant? Altså, vi har prøvd å vekte det på en eller annen måte, men å bruke millimeter her, det, eller linjal for å finne ut om det er riktig eller ikke, det er vanskelig. Sånn at våre vurderinger er skjønnsmessig, og egentlig på samme måte så må dere gjøre en skjønnsmessig vurdering om vi har gjort vår skjønnsmessige vurdering riktig. Så det er nok utfordringen i det. Sånn at dere kan for så vidt lande på noe annet enn oss. Men det ligger for så vidt en helhetlig vurdering bak alle. Med noen sånne faktaknagger som jeg var inne på, i forhold til 50% og det greiene der. Maja? Ok, det siste gangen nå, jeg lover. Ja, jeg synes det er kjempetydelig hva vedtektene er og hva kriterier som er lagt til grunn, men vurderingen fremkommer ikke, så det er veldig vanskelig å vite om den pengesumutmålingen, altså du sier at vi må gjøre en skjønnsmessig vurdering, men vi har ingen vurderinger som er gjort annet enn hva kriterier som er lagt til grunn, men hvordan man har kommet frem til de forskjellige summene. Men ja, vi kan komme inn på det i saken heller. Takk. Et generelt spørsmål i forhold til covid-fondet, som jeg bare, før vi går inn i sakene. Det ordinære fondet og fondsvedtektene og måten det har blitt gjort på, der har det jo vært at en på en måte bygger det opp som et prosjekt, eller på en måte noe som kan måles mot hva midlene går til, et formål som er tydelig definert og en prosess og et løp fram mot det.
I forhold til covid-fondet, ligger der klare føringer fra fondet, altså fra fylket, på at det skal være mot et prosjekt, eller er det mer sånn som du nevnte, Tove, at det er sånn plaster på såremidler? Altså, hvordan ser vi på det? For det framkommer ikke helt tydelig for meg i forhold til prosjekttankegangen. Altså, det vil jo da fordre at man bruker mer penger enn det man får fra covid-fondet og så videre. Hvordan er det forskjell på de to vurderingene mot de to vedtektssettene? Ja, som jeg nevnte, så er det noe rom for mer skjønn og romslighet i covid-19-fondet, men det skal, altså, man skal jo da skissere foreslåtte og ønskede tiltak for aktivitet, sånn at hvis den på en måte vurderer det som at disse konsekvensene av pandemien har vært så negative at man ikke kan forsvare drift fremover, så kvalifiserer en på en måte ikke her da, fra dette fondet. Så en må da dokumentere en plan for videre drift og økt aktivitet og gjerne også økt sysselsetting. Så det er jo visse krav som ligger til grunn. Det er det. Ja. Takk for det. Det var jo et greit svar. Da ser ikke jeg flere som har bedt om ordet, så da foreslår jeg at vi begynner på toppen, og så kan jeg opplyse om at når vi kommer til sak 99, så vil jeg be utvalget om å erklære meg inhabil all den tid jeg fremdeles er i ledelsen i Motitech. Og da har vi vararepresentant også med oss, men det tar vi når vi kommer dit. Da foreslår jeg, Arthur, at vi stenger av opptaket for nå, og så går vi inn i sakene.